Så jeg tenker i alle fall umiddelbart her nå at inngangspartiet her nå synes jeg ser ganske suggestivt. Det ser ganske innbydende ut, og det blir ganske kult. Det ser ut som egentlig bare nede på det her. Jeg blir bare begynt å spise opp egentlig alt omkring som er rundt her. Ja da. Å fy flate sjekker her da. Å, det her er jo ganske da. Det her er jo galskap. Hva for noen idiotisk plasseringer nede på det her? Nei, det er den verste plasseringen jeg noen gang har vært i hele mitt liv. Så får vi hoppe in-game og starte dagens episode. Så tenkte jeg at vi starter episoden med noe absolutt alle sammen liker. Og det er selvfølgelig en glad nyhet. La meg stolt investere deg for min egen Discord-server. Enkelt satt opp, som er forståelig for alle sammen. Spesielt hvis du ikke har vært borte i Discord før. Her kan du snakke med andre i felleschatten. Du kan poste memes. Du kan la ditt eget snakkerom du kan snakke med dine kompiser i. Eller du kan bli kjent med nye og spille sammen. Men det beste av alt. Du kan også komme med videoforslag eller spørsmål i egen til Nordavind-kategori. Som en åpning av Discord-serveren så kjører jeg på med en giveaway til dere, så hvis du ønsker å delta, kom deg over til Discord-kanalen og trykk på giveaway. Link finner du i beskrivelsen. Hjertelig velkommen alle sammen, mitt navn er Fredrik Norvind, det er kjempehyggelig å se deg, og hjertelig velkommen til dagens episode. Jeg har selvfølgelig som alltid lagt masse arbeid før denne episoden her, og jeg har allerede begynt å lage en skisse på et bakeri med en supersmelter. Jeg tenkte at et vanlig bakeri, det er ikke det. Vi må ha en supersmelter i det, det må være effektivt, og det må være kult, ikke sant? Så tusen takk for at jeg ikke er en kunstner, og tusen hjertelig takk for at jeg kun forstår denne skisse her. Så for da, så husk å legge en stor tommel opp, så for da, også abonnere på og sist men ikke minst, husk å ta og klikke på bjella. Nordavind merch er også ut, så ta og klikk deg, link er i beskrivelsen. Så kan du ta og kjøpe en ekstremt fet og komfortabel hoodie, eller en Nordavind t-skjorte. Så jeg har virkelig slaktet hele den skogen som var her. Jeg tenker å kjøre opp det nye bakeriet her i det området her. Jeg må bare, eller jeg har plantet en god del sapling, for jeg trenger vanlig OA-kod, siden jeg har ikke så veldig mye av det. Jeg skjønner jeg bygde det massive huset og det massive greiene her i forrige episode. Og det var seriøst helt sinnssykt. Sinnssykt, altså jeg digger dere huset der, så virkelig det graver, og det blir så sinnssykt bedre enn det jeg liksom hadde forventet. Så jeg tenkte oss bare ta og så plante en god del saplings, og så får vi tak i en god del vanlig overwood som jeg trenger. Det har jeg stort mange på, og det er litt artig også når det skjer noe før episoden, og ikke bare på en måte vanlige, eller det samme gamle, for å si det sånn. Men, det som er greit for deg, jeg ønsker at vi skal ta og så dra til en mesa-bars. Den har skjedd på en sånn world generator, en world seer, world viewer, et eller annet, på at de har et mesa-boin som ikke er rett i nærheten, men det er et lite stykke unna, så vi må ta og så dra i nedder, siden at en blokk i oververdenen er jo 7 blokks i nedder, så det er raskere å gå i nedder da. Men jeg er veldig pysatt, og jeg tør virkelig egentlig ikke bevege meg i nedder, men vi skal ta og så gjøre det i dag. Jeg er fit for fight, og jeg er fit for en ordentlig utfordring. Skal vi se storm, vet du? Du skal få til å stille opp med storm nummer 2. Storm 1, kom og stille opp med storm nummer 2, ok? Stille her. Altså, dere kan ikke være med i nedover, ok? Dere må virkelig bare stå her, kose dere med en bakpotet og noen gulløter. Vær så god, og så snakkes vi. Nå, det kan være at jeg ikke skjønner tilbake, altså. Jeg bare sier at det kan godt være at jeg ikke skjønner tilbake. I don't really know, men vi får bare å hoppe ut til det. Jeg har liksom ikke noen valg av det. Jeg kan jo ta og gå over verdenen, men har lyst til det. Ikke egentlig, for det er langt, altså. Det er et godt stykke, altså da. Det er bare å kaste rett ned i nedover, og så er det bare å si bon voyage, og så kjører vi på. Alright, skal vi se nå. Så da skal vi ta og dra oss til koordinater minus 438, minus 29. Ok, så utgangspunktet vårt er jo ganske nice da. Så hvis vi tar minus, skal vi se. Her går vi til pluss, og her går vi til minus. Ah, shit! Det vil si at vi må dit over. Alright, nei, men den er greia den. Den er faktisk greia den. Da vil vi ta bare og grave oss lenge hitover da. Og så krysser jeg fingrene og alt jeg har egentlig for at det ikke tar datt ut, for det håper jeg virkelig ikke gjør. Jeg tror jeg aldri har vært så nervøs før. Seriøst, jeg tror jeg aldri i hele mitt liv har vært så nervøs som Markiplier før. Jeg tror jeg aldri har vært så nervøs. Altså, det er liksom ikke grunnen på at... Altså, det eneste grunnen på hvorfor jeg er så nervøs er rett og slett fordi at jeg er livredd for å miste lillefingeren. Skjønner han? Skjønner skolemusikk, ja. Kjempeartig. Kult. Ha vekk, ja. Nei, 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 nei. Kom, og så går jeg. Kom, så bare driter jeg, driter jeg. Kom igjen, da. Kynt oss. Jeg gidder dere hoppe ned tjukka sånn som er der. Gidder. Så nå er jeg veldig snart for noe. Nå ble den ødelagt. Der, tre. Nei, der. Det blir ikke som ødelagt, og da har jeg til noe med pickaxe. Så jeg tar oss og drar tilbake igjen, faktisk, for å ta oss og finne meg en ny. Det som jeg er veldig happy for, det er at det er ikke så veldig langt igjen. Vi har rundt 80 blokks igjen, som er ganske greit. Jeg får på set, og så har vi en god del på... Nei, det blir X, men jeg. På X så har vi noen få blokker, og på set så har vi cirka 200 ish
blocks igjen egentlig. Men vi har kommet oss veldig, veldig langt, det har vi. Det som også er et veldig, veldig stort problem her nå, det er at jeg har kun har to diamanter igjen. Jeg har ikke en tredje, og jeg ødlet jo min forrige diamond pickaxe. Så nå tar jeg og drar gruvene, og vi finner jo enda mer diamonds. Men nå, tilbake, lag pickaxe, fire diamanter, lag en ny nederportal, eller ta med matchable som vi trenger, eller obsidian som vi trenger for å lage en ny nederportal. Og så går vi og går igjen. Så det var jo selvfølgelig den ene veien jeg valgte, altså ble det selvfølgelig en blindgate her, og her har vi jo hva har vi her da. Jo, selvfølgelig var det litt av en redstone, det kan vi jo selvfølgelig ta med. Fredrik, ta og så slipper man nedfra, ta og så gjør det. Og en annen del av meg sier bare, gå tilbake og finne diamanter. Men så tenker jeg også det, hva liksom, hva er det mest sannsynlighet for at jeg finner diamanter? Hvordan gjør jeg det? Jo, det er selvfølgelig å bruke strip mine. Så hvis vi går på F3 her nå, ser vi så er vi faktisk på level 11, og det er nydelig. Så da tenker jeg at, ok, den er grei, vi har ikke mye andre pickaxen her igjen i det hele tatt. Selvfølgelig er det lurt om jeg, hvis jeg for eksempel går tilbake og prøver å finne det. Så det har jo ikke vært med pickaxen, og jeg skulle gjerne la meg mer. Men jeg tenker også at kanskje mulighetene er faktisk større å finne seg diamanter. Hvis du kanskje finner for eksempel så her da, en helt ny cave. Det er som jeg sier, den her er idiotisk svær. Så hjertelig velkommen til gruve nummer 300. Altså, jeg har funnet så mange sånne gruver som her. Altså, selvfølgelig så er emeralds her selvfølgelig slutt og tull. Altså, kan ikke den bare seriøst være greie å bare gi meg diamanter, sånn helt seriøst? Altså, er det virkelig mulig? Altså, er det vanskeligere å finne diamanter i en hardcore-verden? Eller er det? Altså, I don't really freaking know. Vet du hva? Jeg fortsetter å slippe meg inn. Jeg driter i dere hulene her nå, så seriøst, jeg driter i det. Jeg skal da også sjekke litt rundt lavaen, for det bruker som regel å være alltid med diamanter rundt lavaen. I vanlig Minecraft, ikke sånn teit dritt Minecraft som det her. Ja! Endelig! Endelig fant jeg diamanter. Fy flate! At du, altså seriøst, kødde med meg. Endelig fant jeg diamanter. Altså, det her er jo sånn typisk. Det her kaller jeg en trøstediamant. Vet du hvorfor jeg kaller det for en trøstediamant, folkens? For det er garantert bare én diamant på. Det er garantert ikke flere diamanter enn én... Jo, to sikker? Ok, to trøstediamanter da. Ja, to trøstediamanter var det. Det var, altså, jeg var sikker på at det var bare én diamant her. Jeg var 100% sikker på at det var bare én diamant her. Så etter ekstremt, ekstremt, ekstremt mange, skal jeg si, mange blokker etter, så har jeg endelig klart i alle fall å komme meg til Soul Sand Biome, eventuelt et vanlig biome. Det er jo helt fantastisk, eller jeg vet ikke, men jeg kan ikke kalle det et vanlig biome. Jeg kan virkelig ikke kalle det et vanlig, for det her er for et vanlig biome. Jeg tror ikke sånn, ja, det er enkelt for diamanter. Nei, det er det overhovedet ikke. Ja, det er Nethers, jeg tror sikkert det har vært trivelig og enkelt. Nei. Ingenting av denne episoden her i dag har vært enkelt. Jeg har satt det i noen timer liksom. Bare tull her. Men jeg tenker sånn helt seriøst, helt ærlig oppriktig, at hvis det ikke er noe videre ved her nå, som er mest sannsynlig ikke det er, så tenker jeg at det jeg tar å gjøre nå, det er at jeg faktisk også slår opp nederportalen på toppen her nå. Jeg orker ikke å hjelpe å dra noe videre og... Nei, nå har jeg brukt så sinnssykt lang tid på det her. Satt opp 1, 2, 3, let's go. Alright, fin stil, og så tenner jeg på den. Nydelig. Da kan vi få ta så stikken her, og så ser vi i alle fall da. Om vi har klart det to for riktig, eller har vi ikke det? Jeg har jo liksom over verden i koordinatene. Vi får se her nå. Det blir veldig spent å se om vi faktisk vil finne mesebarnet nå. Midt oppe i et tre. Ok, den er grei. Det skjer ingenting spesielt egentlig. Minus 3005, så jeg får ta 400 bloks igjen. Og et minus 200. På verden igjen. Så vi har ikke bomma litt, vi har bomma noe helt sinnssykt. Helt sinnssykt er det bomma. Ikke litt gang, jeg skal på minus 225. Jeg er på minus 1000. Så om det er en ting da, som jeg på en måte alltid har lurt på, som jeg på en måte aldri heller har gjort, så er det en veldig, veldig morsom ting. Og hva skjer hvis jeg bare helt sånn, helt tilfeldig bare sier... Ops! Det var virkelig ikke meningen. Oi, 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 jeg kom borti. Nei, nei, oi, jeg kom borti. Jeg kom borti. Shit, jeg kom borti. Det var jo ikke meningen helt tatt, her. Jeg lurer virkelig på hvordan det er skjønt å eskalere, og hvordan det er skjønt å se ut. Altså, jeg lurer virkelig på hvordan det er skjønt å se ut. Det er skjønt å ta hele skogen. Garantert. Skjønt å være en ny Arizona sted der. Men, jeg vil ha den her. Jeg vil ha den her bambusgreien, for den er nice. Den er veldig, veldig fint å ha med, og spesielt å bare ta harveste og lage mer av. Så det brenner jo da. Det er noe sikkert du visst. Det brenner jo virkelig også. Jeg tror det er det som tar hele skogen, da. Jeg kan godt være oppstått av hele skogen. La oss spille seg borti der til en måte. Ja, det er faktisk sykt. Det er faktisk helt sykt. Åh, her er en panda, vet du. Åh, nei, kødde. Her er vi seriøst. Åh, vi har papegøye, vet du. Det er en panda bjørn også. Halla, kompis. Halla. Jeg vet ikke hvordan det er til hjemme da. Jeg aner ikke.
Ok. Alright. Ok. Har vi kommet til en dyrepark, eller? Har vi kommet til Kristiansand dyrepark? Hva i svarteste? Hva har du gjort, ku? Hæ? Hva har du gjort? Hva er det her for noe? Dette har jeg aldri skjedd før. Åh, syke! Er det kødd? Er det sånn det skal være? Eller er det bare prank, liksom? Hva i svarteste? Hva er det som bajer med her? Så jeg trenger seriøst mat, ass. Det mat er uten tvil det aller viktigste for min del. Nå har jeg 8 gulrøtter igjen, men det er en god del melone her. Og takk Gud og lov for at det er det i dette her bambusjungelen her. Det var helt vilt hvor mye det er også. Men det er, vi er på 3500 her nå, 3600, og vi er på 200, så mesabajum skal være rett rundt hjørnet, og det er det. Endelig, det eneste som jeg gruer meg til nå, folkens, vet du hva det er? Det er faktisk å komme hjem. Det endelig så er det endelig kommet faktisk hele veien til mesabajum. Fy flate, jeg kan ha tunnet av, hva? Insane kan ha tunnet av, nå har jeg blitt 1,5 time liksom, bare her. Så jeg fant jo omsider da, en svanebajum, jeg fant jo nørken. Jeg gjorde det, virkelig. Altså, det er litt artig da, det er faktisk litt artig at jeg faktisk gjorde det. Men, oi, så her har jeg fått en mine, ok, her er mineshaft da. Ok, det var faktisk ganske spennende, det var ganske kult, så høyt opp, kødde opp, 75? Ja, det var faktisk veldig høyt også. Jeg har ikke så mye iron igjen, så jeg har bare bitt litt av den ene artikkelspin, men jeg dro hit for en grunn, og det har vært å sanke inn det som er kun av, selvfølgelig, den typen her. I mesabarmen, og det er jo selvfølgelig helt vanlig terracotta. Så man skal da selvfølgelig ta, og så gjøre den da til mørkere clay da. Så det blir litt under green terracotta, eller green et eller annet. Jeg husker ikke hva det heter, så lenge siden jeg har både bygd og gjort akkurat noe med, hva skal jeg si, med mesabajum og sånne her blokk-generelt, liksom. Så da har vi endelig kommet oss tilbake, og gratulerer så utrolig masse om dagen. Det er 17. mai når jeg filmer inn dere her. Jeg håper du har en veldig, veldig fin 17. mai-feiring. Vi kjører på i alle fall med å starte på grunnfundamentet på huset som vi har her på bakgrunnen. Så hvis jeg tenker nå at det her skal gå, at det her skal være en dør, og så skal det være en glass her, så må vi sette opp den der. Og så kjører vi 3-4, så vi har i alle fall en liten størrelse å gå på. Kanskje 3 kan gå, men jeg tror egentlig 4 er ganske nice. Jeg tror, eller kanskje du kan ta den på 3 likevel, kanskje du kan ta oss og gjøre det. For det blir jo i alle fall at du setter opp en sånn her med fences. Og så blir det en liten sånn oppgang her, da kan du måtte gå opp, og så kan du gå inn i bakgrunnen her da. Kjører den opp her nå, der, og så den, skal vi se, en lenger bak. Da i alle fall må vi ta oss og flytte ned det treet her da. Det må vi ta oss i. Ok, damn. Jeg må selvstadsvagene enda vi tratt slokt innan det treffer jern, tror jeg, så jeg bare fjerner det. Så vi har kommet oss videre, og det her er egentlig den røff utgaven på hvordan bakeriet er akkurat nå. Så kan vi ta oss og gå inn her. Jeg tenker at jeg kanskje ønsker å bytte ut litt rande av det som er rundt der. Vi får alle for seg kanskje på den her, kanskje litt mer mørkere wood. Vi får alle for seg kanskje vi har en lys wood. Så her skal jeg ta oss og fylle på med litt rande bord og stoler og litt sånne andre her. Sånn at vi måtte få litt sånn bakeriefølelse at det her er også en restaurant. Og så har vi selvfølgelig bakom her da, så skal vi selvfølgelig ta oss og ha og lage supersmelter våre samt en pace. Som også skal ta oss og være her, som skal skjur og dekke litt for da. Så jeg bare tar og åpner den lille delen her nå, for jeg vet ikke helt på hvordan det blir med tanke på denne supersmelteren. Men jeg tenker også veldig røft her nå, om det kan jo godt være at jeg kanskje plasserer peisen her i stedet for. Så kan vi heller ta og ha, hva skal jeg si da, flere muligheter da. For å ha subspillet på siden her. Så jeg er ikke 100% sikker på om jeg har absolutt alt av det på det riktige materialet. Men i alle fall sånn her fungerer greia. Så hvis jeg plasserer kiste her nå, skal vi se at jeg tar i alle fall en. Så jeg tenker at jeg skal ta i alle fall og smelte så ekstremt masse. Og så tar jeg hoppers her nå, så blir det 4 stykker i lengden. Og så blir det da 4 furnaces på toppen her igjen. Det her på en måte, alt det som er ferdig da, skal på en måte havne i hopperen. Og rett inn i kiste her, hvor på en måte det blir et subspillet, eller på en måte alt er ferdig da. Så hopper på toppen her nå. Her skal vi også selvfølgelig ta og kjøre opp noen rails, og så hopper som går innover til furnacen, som vil si da hopper inn her nå på toppen. Her da skal alt av iron, eller for eksempel, hva skal jeg si, matvarer og alt det greiene der. Og under her selvfølgelig da kull. Så kjører vi opp minecraft hopper her, og enda en minecraft hopper på toppen, hvor vi da skal etterfølge ta og så ha en, skal vi se nå, hvis du bare tar og så går litt på andre siden, kompis. Kom igjen da, jeg vet du vil. I know you want. Sånn. Her blir det i alle fall å ta og sette opp greien som da skal ta og så være inn her. Ok, hvis du bare flytter deg av. Og ikke er vanskelig. Her blir det selvfølgelig å ta og putte på kullet. Det blir nok litt avansert egentlig, men vi må ta oss og kovre det her. Og hvordan kovre dere her, spør du om? Jo, vi gjør det ganske så enkelt og greit egentlig med å kun bruke spruce trapdoors. Så det blir veldig enkelt da. Vi ser i alle fall om det er noe som er riktig, eller om det er noe som er feil. Så det blir sånn som det her.
Og så oppå her så kan vi jo selvfølgelig ta oss og kjøpe stairs også. Men jeg tenker at trapdoors er absolutt tier 1 på den her. Så hvis jeg ønsker da å ha enda flere subsummeter, så må jeg selvfølgelig ta og så forlenge den her enda. Men 4 stykker, det går helt fint, spesielt i alle fall for min bruk. Så hvis jeg tenker det og liksom vet at jeg må ha i alle fall mer, eller må smelte mer, så forlenger jeg den her etter hvert. Det gjør jeg. Men jeg tror ikke det kommer til å bli et problem i alle fall. Det som i alle fall jeg startet på her allerede nå, det er i alle fall taket, og det kjører jeg opp så enkelt. Det er egentlig som jeg alltid har gjort det, så noen alltid måtte også ha skjedd, folkens. Og det er selvfølgelig på det fantastiske designet her, skal vi kjøre nå. Ta vekk den her, så at den der stedet for ser mye bedre ut, veldig, veldig mye bedre. Så kjører jeg bare opp her nå, og så går vi med en stair der. Går jeg ned, opp på en her nå, sånn. Skal vi se, det blir... Jo da, ok, jeg må ta den på siden her også, skal vi se da. Så jeg må være sikker på at den blir synkronisert, for det er veldig, veldig viktig. Hvis ikke, så blir bygget helt scheiss. Sånn. Og der kjører vi også opp cobblestone slab, eller så kan vi også ta og gjøre det sånn som det her. Akkurat her nå, for da vet jeg at den her i alle fall kommer til å være veldig nærheten, og det kommer til å matches. Sånn som dere. Nice. Så da har vi kommet til den sekvensen på hvor jeg skal ta og så bruke det som jeg har dratt lands og til vanns og til lufta med, og det er selvfølgelig terrakotta våre, som jeg har gått så sinnssykt langt for å hente. Kjører opp enkelt og rett egentlig, sånn som det her. Det har jeg gjort noe lignende design før egentlig på kanalen, når jeg hadde Hakkebakkeskogen og Stormen-serveren. Eller Stormen-serveren har jeg faktisk litt usikker på om jeg har gjort akkurat designet her. Men Stormen-serveren og få lengt tilbake på Zoon, og når det også heter Nordic-serveren, så det her er OG-style, men det er også sånn jeg liker det. Litt sånn artig også å bringe tilbake litt av den gamle, vekk litt av den følelsen, skal du si. Litt av den gamle minnen, det er alltid artig å vekk litt følelse. Så fra den siden her, folkens, så ser du egentlig ganske kraftig ut allerede. Altså, det ser jo egentlig veldig, veldig kult. Jeg er ikke ferdig med akkurat det på toppen der, men grønt, ja, det er kult. Men kanskje jeg tenker å ta terrakottaen og farge den brun i stedet for, så i alle fall du får den samme stil som du har gjort på taket her, så det går på en måte litt av den ett da, for nå blir veldig stor. Stor break in the contrast akkurat på det her, når jeg går liksom fra alt fra spruce til bare plutselig grønt oppi der. I don't really know. Men det har vært kult egentlig å ta det i brunt, og så kombinere det med spruce og slabs og trapdoors og barrels, litt sånn på taket. Det har fortsatt vært kult. Men i alle fall, det er fantastisk. Det er bare tanker selvfølgelig. Sånn er det egentlig når man bygger. Sånn går det. Det som jeg tenker vi må ta oss og gjøre nå, er å jobbe enda mer på innsida, for den er jo selvfølgelig ikke ferdig. Sånn ser det ut i alle fall. Skal vi se nå, kan smekke dere på toppen, kan ikke jeg ta oss og gjøre da, gjør sånn som det her. Det blir vel det som blir det riktige, blir det ikke da. Så da, folkens, da erklærer jeg endelig at bakeriet er åpent. Endringen vil selvfølgelig ta oss og skje undervis, men til alle fall nå, så vil jeg i alle fall da ta oss og erklære bakeriet til åpent. Da gleder jeg meg masse til å vise dere hva som er inn her nå. Selvfølgelig, vi har litt komponsters, vi har litt grønt her nå. Her skal selvfølgelig ta oss og være alt fra cookies til kaka til brød og på en måte alt det som er her. Så vi kan ta oss og smelle opp i alle fall her nå. Med den der og den der, for eksempel sånn cookies der, kaka her, litt kaka rundt, litt sånn lys på bordene egentlig. Smelte opp litt lantern også på toppen her, så på en måte litt lys oppi her. Så jeg må også skje litt endringer her, og det kommer til å gjøre det. Men i alle fall, inn her nå så har vi selvfølgelig da supersmelten vår. Den fungerer veldig greit enkelt, men altså kan ta, eller alle nå så er det selvfølgelig kull inni den. Men måten vi gjør det på, litt tungvint, vi må ta oss og klikke på en lille grein her som er da kista. Og så selvfølgelig potet inn der, for nå skal vi ta oss og lage eller supersmelt poteter. Smekke på den, og da fungerer alle sammen unntatt en. God damn, kødder det! Jeg har selvfølgelig glemt å sette inn noen andre her. Altså, kødder det, legit, jeg har glemt å sette inn torchen som er på siden her. Ah, ok, damn boy. Her kjenner også da til å selvfølgelig bli en pace her. Kan vi se nå, vet du, her skal vi, vet du. Du skulle, der. Der da, nice. Sånn, fett. Litt av det fel her også, men det er selvfølgelig ikke alltid skal ting gå til planen sin. Men i alle fall, folkens, designet er der i alle fall, og for flate, jeg har brukt så lang tid på det her, altså det er helt vilt, altså helt sinnssykt. Men tusen, tusen takk for å stå på videoen her. Hvis du likte den, så gjerne legge en stor tommel opp, kommentere på hva du synes under i kommentarfeltet. Så gjerne også abonner på kanalen min, synes du ikke minst, husk å ta og klikke på bjella, og selvfølgelig kjøp Stormwatch. Ha det godt.